Med Knas så kan du løfte ditt lokalnett inn i fremtiden med Unnett som driftspartner. Vidar heter jeg, Vidar Faltinsen. Jeg leder campusnettavdelingen her i Unnett. Knas står for Campus Network as a Service. Det handler om å drive campusnett til våre kunder, eller lokalnett, og å utvikle det nettet så det i takt med tiden og kan møte fremtidens behov til forskere og studenter. Alle vet hva internett og alle bruker internett hver dag. Men hvordan virker egentlig internett? Internett består av mange ulike komponenter og fiberkabler og andre kabler. Og det en stor infrastruktur på campus med mye utstyr og mye kabler. Knas skal ta seg av og bygge den infrastrukturen på campus sånn at alle forskere og studenter får en god tilgang til internett. Vi lager Knas fordi vi ser at det et behov der ute. Det flere institusjoner som ønsker bistand i forhold til det å drive infrastrukturen på campus. Med Knas så kan vi bidra til å heve sikkerheten og heve kvaliteten i lokalnettene og sørge for at oppetiden blir så god som overhodet mulig. Knas fungerer på den måten at vi utifra en referansearkitektur bygger et nytt nett på campus. Så Knas handler om at vi bytter ut utstyr, det vil si switcher, rutere, trådløse basestasjoner. Så hele nettet, det trådløse nettet og det trådfaste nettet på campus. Målet med Knas er å heve kvaliteten. Vi sier at vi forlenger forskningsnettets kvaliteter ut på campus. Så vi har fokus på kvaliteten i campusnettet, heve sikkerheten og gjøre mer rasjonell drift.